La oss se på noe annet enn å si lederen i organisasjonsutvalget i Fremskrittspartiet at han ønsker å gå, ha en gjennomgang av hvor grensene skal gå i hans parti, i Fremskrittspartiet altså, på hatefulle uttrykk. Er det noe du imøtekommer, Siv Jensen? Ja, den uttalelsen knytter seg jo til hvorvidt det er forenlig å ha medlemskap i SIAN og i Fremskrittspartiet samtidig. Det kan jeg slå fast med en gang. Det er det ikke. Det er ikke forenlig.